må du by litt på da, så jeg blir spilt litt bedre enn de mediegutta i Oldtek. Vi får se. Hvordan det å bytte klubb etter så mange år i Skien? Og... Det har vært veldig fint egentlig, utelukkende positivt. Jeg har jo reist litt de siste årene, da. Et par utland der, så jeg har fått litt smaken på å bytte klubber og ny miljø, men nå føler jeg at jeg kan lande litt i Stabæk da, og bli her over et par år og være med på et prosjekt og spille Stabæk tilbake, så jeg ser veldig positivt på det. Det var litt interesse i fjor også, så vidt jeg husker, var ikke det? Ja. Betyr det noe at du vet at klubben har vært interessert og fulgt med en stund, eller? Ja, men selvfølgelig. Det ene er jo at da kjenner man jo litt til de som jobber her fra før, da. Og så er det som du sier at da føler man ikke noen tvil om det at når de kommer og banker på døra andre gangen, så føler man at ønsket er der, og når jeg da kommer første dagen kjenner jeg at det kjennes veldig riktig. Veldig gøy på leir. Det kan jeg gjøre, så bruker vi fritid til å hjelpe keeperne. Men føles jo som du har vært med en stund. Ja, det har jeg jo. Jeg kom ganske tidlig opp, 2013. Hadde jeg vel det begynner i Elitserien, så det begynner å bli noen år siden. Et par hundre kamper i Elitserien, cirka? Ja, statistikken har jeg ikke helt kontroll på, men jeg tror det, altså. Vi har en relativt ung tropp nå, i hvert fall. Det greit å ha en rutinert mann bak der, eller? Ja, jeg håper det. Kan bidra med helt rutine. Hvordan beskriver du deg selv som en keeper-type? Først og fremst så håper jeg å være en du kan stole på bak der. En trygg og stabil keeper, hvor du vet hva du får. Og så skal jeg, som vi snakket om, bidra med erfaringen jeg har forhåpentligvis. Og så være en trygg brikke, sånn at vi kan få Stabæk opp igjen der de hører hjemme. Synes det var bra med beina på prikkskyttinga bak her, satt unge gutta på plass litt. Ja, men det såpass må det være. De gamle må være eldst, så unge gutta må ses på plass. Så du treffer innenfor firkanten sikkert nå? Tipper det. Inn i firkanten! Ok. Kan jeg sprette før da? Nei, hvis du spretter inn i her, jeg må sprette inn i her. Ja, altså kun... Ja, men hvis jeg sender en stuss her fra flere ganger, så spretter jeg noe inn i der uansett. Perfekt, Sondre! Hvem setter du penger på? Sondre. Sondre? Han har hatt mer av de som er helt midt i. Klasse! Det er fin, Jens. Veldig bra! Hvordan er livet i Spania så langt? Det er nydelig å ha grass under beina, da. Det har vært noen dager med sol, og nei, vi koser oss. Det er jo greit å få litt avvikling fra hjemme, så det er jo det. Det er litt harde baner og minusgrader, og fotball er ikke helt det samme, da. Så deilig å komme her og... Fikk vi bra motstand nå mot det georgiske laget også, og synes det positivt, det. Dobbel løkk på keeperne, mens de andre er nede og slapper av på hotellet der. Sånn er det, vet du. Det er viktig. Keeperne holder stand i. Hvordan er Granli-regime? Er det strengt, eller? Nei, det er ikke det. Det er god stemning. Vi gjør alltid jobben, aldri noen underslutning, det er det ikke. Men vi har en fin tone i gruppa og pusher hverandre bra, så stemningen er god. Nei! Det er jo søkker. Man må legge inn en liten sprøtt, da. Har du sett det bommet? Hvor mange runder er det tatt nå? Tredje runde nå? Så vanskelig kan ikke dette være, Thomas. Nei, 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 nei. Dere ser sommerbøtta, eller? Ja, det er så vidt. Oi, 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 oi. Takk for kaffen. Noen hundre matcher i Elitserien. Jeg regner med at det er en av de klare ambisjonene når du kommer hit og kommer oss rett opp igjen. Ja, men selvfølgelig. Det ønsker jeg jo å være med å bygge noe. Og som du sier, vi er et ungt lag, men samtidig et veldig bra lag. Og jeg tror at når vi får bygget opp en god grunnmur nå, så kan vi slå virkelig sterkt fra oss i Obos, og så rykke opp med et brak, og så være skikkelig rustet i Elitserien neste år. Så det får være målet.